annet enn politikk. A-ha gjør nemlig comeback, og på et forunderlig vis så har Arendalsmannen og friluftsmannen Jan Fasting hatt en sentral rolle når ny musikkvideo nå skulle spilles inn. Langt inn i skogene i Telemark ligger Canvas Hotel, som nå vil bli sett av millioner over hele verden. Den nye musikkvideoen til A-ha har verdenspremiere i dag, og mange av opptagene er gjort nettopp her. De kom opp her og hadde jo et sånt spennende plott, omtrent som i en krimfilm. Og alt dette her skal regisseres og filmes og produseres og passe innenfor en låt på 3,5 minutt. Det var veldig intenst, og det er mye klipping, men det var ufattelig morsomt å være med. Det var jo bare Morten Harket som var her, og så de to vakre kvinnene, Sofie Gråbøl og Frida Farrell. Og reaksjonene der var jo at de hadde jo ikke lyst til å reise igjen. De ble jo rett og slett værende og kanslerte rommene som de hadde boket andre steder. Kunne du ikke bare beholdt de? Jo, jeg prøvde jo å få de til å være en del av staben, og foreslo for Morten at de skulle komme hit og gjøre lanseringen. Vi får se hva som skjer. Vakre bilder fra Merde utenfor Arendal og fra kommunen Nissedal.